Jern, du er kort. Ja. Vi går for den. Vi går for det, vi går for det. Gisse slår jo utrolig lavt. Altså, jeg kommer til, av og til kommer jeg til å gå inn i en blokk og sånne ting. Jeg vurderer. Ja. Vent, det kan bli godt. Yeah, nice jersey. Thanks. Thanks. Okay, Alex.
Thank you.
Oh ja, nei, jeg akkurat ikke å stenge meg, ja, det var så klart å stenge meg. I'm gonna have
I was